Ja, det er mange slags lykke. Ja, det er det, sikkert. Mange slags sorg også. Og mange slags kjærlighetssorg. Mm. Og den er vi jo i grunn mest opptatt av. Ja, den er jo mer interessant, faktisk. For lyrikere har jo, de har jo... Dessverre så skriver man svært lite på lykke. For den er bare er der. Da har man nok med å leve. Har de selv hatt et slags talent til å være ulykkelig forelsket, kanskje? Eller? Ja, det har jeg vært veldig flink til. Fra jeg var ganske liten. Kan ikke vi få høre om Lill-Annas? Ja, men da tror jeg må få låne en bok allikevel, for den er så lenge, den står med så, er så lenge siden jeg skrev den.